Hei, hei. Nå tenkte jeg skulle lære dere, eller deg, du, der inne, en Nollie frontboard, som et ganske kult triks. Hvis du kan frontboard, så det et veldig stort pluss. Du kan liksom få stise opp trikset enda litt mer. Ja, den her jo ikke sånn veldig mye Nollie, men du kan jo ta mer Nollie enn meg, men jeg tar ikke, for det skummelt. Men du kjører jo rett og slett bare inn mot hoppet, inn mot railen. Så det viktig å kanskje ikke ta Nollie for tidlig, for da kan du liksom få nosen ned i bakken og bare dette og sånn. Du kan jo bare cruise rundt den her først.